Og med det tar jeg turen hjem til fyrverkeriet Ørnulf, som holder til i dette beskjedne huset på Ris i Oslo. Jeg tar trappen opp. Her var det flott. Og der sitter han jo, gamle Ørn. Hallois! God dag, ja, dere kommer den veien, ja. Sitter du her og dupper? Ja, du, dette var... Nei, jeg holder på å gjøre klart til kveld, selvfølgelig. Et lite fotbad. Føttene trenger vel kanskje en avkjøling nå, for det blir mye labbing og hopping og spretting. Og vi har jo et program for kvelden, så altså, det gleder vi oss til. Ja, så bra. Fortell meg litt om huset. Ja, det vi har av vise her ute, det er et gammelt flott hus fra 1913. Ja. Mm-hmm. Det var ikke en sånn sak som dette her da. Da jeg kjøpte huset, så kjøpte jeg faktisk huset usett. Ja, sier du det? Det var en tyv, en heler, som ble kalt Vestkantligan. Mm-hmm. Politiet hadde plombert huset. Her var det bare en gressbakke nedover med så høyt gress og maurtuer. Da tok jeg kontakt med denne megleren og fikk lov til å kjøpe huset i takst. Ja. Jeg hadde ikke vært inne i huset engang. Nei. Men dere må bli med inn og se, for da får dere se hva jeg fikk se. Og det var helt rått. Nå har vi gjort mye, da. Ja. Men det var helt sjukt. Spennende. Hvordan ser det ut hjemme hos Ørnulf, Isabel? Jeg tror nok at det er veldig, veldig flott der, og at det er gjennomført både stil og atmosfære. Og så tror jeg det er liksom, ja, altså prangende flott på en måte. Ja. Så jeg gleder meg så mye til å se det fra innsiden. Jeg også. Her har vi et flott spiserom. Vi har, dette har vi laget selv. Altså, veldig mye, jeg er veldig glad i å tegne ting selv. Da. Så det man ikke ser her er at her står det Line og Ørnulf. Ja, kona, ja. Og det er som laget for å passe inn. Da. Jeg skjønner. Og her da? Her inne har vi da, som du ser, hunder og... Kostelig. Altså, hvis du tar en liten tur på parketten, så ser du masse stiletteler. Ja, det betyr at det huset her lever. Vi liker å ha masse folk her, vi liker å ha selskap, og vi bruker huset til de grader. Ikke minst det rommet her inne da. Og hva slags rom er det? Velkommen til Ørnredet! Her har vi Ørns favoritthobby. Ja. Det er den. Fiske, ja. Ja, ja, ja. Fiske. Fiske er... Jeg er kjempeglad i å fiske. Og jeg jakter litt. Ja, det ser jeg. Imponerende mange troféer her inne. Og hatter. Ja, ja, ja. Det får du se litt senere i dag. Ja, ja. Dette her er fra showpisten min. Jeg kom inn i bransjen for jeg jobbet med klær og jobbet med show. Da var det... Stille. You know? Dette har vi gjort før. Ja. Genghis, hvordan er interiørstilen til Ørnulf? Veldig godt spørsmål. Jeg tror han er sånn der, litt retro. Litt sånn, der, litt sånn gammelt, sånn sagt. Ja. Men også veldig mye nytt, da. Ja. Jeg tror maleriene hans er sånn nye, sånn wow. Hva ser du her? Jeg kan se, ja, sånne type malerier, møbler som er sånn litt sånn reto, kanskje han har tatt med fra gammeldager, kanskje han har tatt med når han var yngre og tatt det med seg, ikke sant? Ja. Så jeg gleder meg faktisk til å se liksom hva slags smak han har i huset. Kanskje jeg blir inspirert til å pynte noe i leiligheten min med hans vri, skjønner du? Jeg skjønner. Og her skal det lages mat i dag. Ja, det blir koselig. Koselig, men vi må vel handle først. Ja, det må vi. Ja. Vi må ha sted. Ja. Her er det mye godis. Altså, jeg gleder meg til å lage den middagen. Så fint. Let's go. Ja. Ja, vi møtes i butikken. Det er vi. Ja.